alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er jeg her med en helt egen Primark innkjøpsvideo. Det her kjøpte jeg da i London. Jeg fikk i hvert fall brukt litt, eller kjøpt noe av det jeg trengte, så da er jeg veldig fornøyd. Det første er, tror jeg, det beste kjøpet jeg har gjort noen gang, og det er den pingvin one sin her. Jeg la ut bilder på Instagram og på Gobi og Snapchat, mener jeg husker i hvert fall, og Facebook-siden. Hvis dere har lyst til å følge oss på sosiale medier, så er alle linkene under her. Men i hvert fall, det er i hvert fall en stor... og så har den sånne gule føtter. Så utrolig deilig å ha på seg. Og hallo, jeg kan bli en pingvin! Yay! Det er to forskjellige pingvin-onesier. Og den, jeg holdt på å kjøpe den andre, for den kostet 7 pund. Men så så jeg den her, og den her hadde hette sånn at jeg kunne på en måte bli helt pingvin. Sånn at, og den kostet 14, men jeg bare, jeg måtte ha den. Og jeg som fryser så lett, jeg kan kose meg med den her i vinter, og bare liksom skikkelig snuggle inn i den, og ja, leke, late som jeg er pingvin. Så til 6 pund så fikk jeg meg den genseren her. Det er en sånn litt sånn... mørk rosa, lange armer, men så er det sånn uten skulder. Jeg har fått helt illa på de genserne, jeg synes de er så fine. Pluss at det er, på en måte så synes jeg det gjør genseren litt mer elegant. Fordi det er liksom det at du viser litt hud da. Det her er en størrelse 14, altså 42, og den virka veldig stor, og var stor også, for jeg prøvde den når jeg kom tilbake på hotellrommet. For det å prøve klær på Primark, jeg gidder ikke å stå i kø til prøverommet, men jeg passer alltid på at jeg har en singlet under, sånn at hvis det er at jeg må prøve noe, så tar jeg med genseren og prøver det der og da. Men jeg gjorde ikke det denne gangen her, men han passet veldig fint i hvert fall. Jeg tror til og med jeg kunne gått en størrelse ned. Så fant vi det her, det er Minute Challenge. Det er masse sånne forskjellige challenger som du skal utføre på ett minutt. Og det tenkte jeg kunne bli en veldig morsom videoserie etter hvert, at vi tar og kanskje får med oss flere folk og har noen sånne mini-challenge-ting med folk. Så det kommer til å bli skikkelig morsomt. Så hvis dere har noen folk dere gjerne vil at vi skal ta den mini-challengen sammen med, så legg igjen det i en kommentar, og så kan vi høre med dem om de har lyst. En av de beste tingene med Primark er at de har utrolig billige sokker, og... mye forskjellige sokker. Pia og jeg kjøpte vår de sokkene her, de står det Muggle på. Og de er så utrolig myke og deilige. De er da Harry Potter Cozy Socks. Og de kostet 2,5 pund, og det er da ca. 30 kroner da, kan vi si. Så kjøpte vi også 4 pakker med de her. Det er 5 par med sokker for 1,70 pund. Det er jo, altså, hva da? 25 kroner for 5 par sokker, det er jo kjempebra. Men vi kjøper alltid svarte sokker. Når vi er på Primark. Fordi her er et lite tips, folkens. Dere vet hvordan sokker har det med å forsvinne i vaskemaskinen. Kjøp bare svarte sokker. Fordi da kan du bruke, da kan du mikse og matche den, selv om ikke den stemmer helt overens med kanten. Så er de svarte, hvis noen ser på sokken dine, så kan du mikse og matche selv om du mister en sokk. Pia kjøpte seg også disse Bambi-sokkene. Eller om det er meningen at det skal være tøffler eller hva det er for noe. Men de kostet 2,5 pund, og dere vet hvordan Pia er med Disney, så hun synes de her var kjempesøtte. Hun kjøpte seg også litt cozy sokker med nissen på. Utrolig fine og utrolig deilige, og de kostet 2 pund bare. Det er da et par med grå pingvinsokker, og så er det et par med røde pingvinsokker, som da er at pingvinen er litt mindre. Men... jeg kjøpte meg pingvinsokker i fjor også, og de har jeg brukt masse. Så selv om de her er litt sånn julesokker, så kommer de her til å brukes helt klart ellers i år også, for å si sånn. Og de kostet også 2,5 pund. Så hvis det er Pia seg en singlet, den kostet 3,5 pund. Så fikk jeg meg en kjole, overraskelse, overraskelse. Den ser sånn ut, en utrolig fin farge. Går til sånn cirka knea. Veldig løst stoff, veldig deilig stoff. Den kostet, var på tilbud til 5 pund, så 55 kroner for denne kjolen her. Utrolig bra pris. Det siste vi kjøpte var de to leppestiftene her. De kostet 2 pund hver, og det er Velvet Matte Lipstick Crayon. Og da kjøpte vi fargen Mushroom, som er en meget rar, et meget rart navn på en leppestift, men sånn er det. Og Nude Beach, som kanskje er enda rarere.
Men i hvert fall de to her har vi tenkt til å sikkert få til en first impression video på. For også 22 kroner for en leppestiftpenn sånn som det her er ikke gærent. Det var det vi kjøpte på Primark. Vi kjøpte litt til, men det var også noen gaver, så dem har jeg ikke lyst til å vise bort her. Vise fram her. Så da bare sier jeg tusen takk for at dere så på. Kom igjen i morgen for nye videoer, og så snakkes vi. Ha det!